Ja, våre legemer er jo av en annen beskaffenhet også da. Så det var mange som hadde tankeproblemer sikkert også når han sto plutselig midt iblant dem også. Det var liksom ikke mulig rent logisk da. Så det overlater jeg til Herren, jeg grubler ikke over det. Det er noen som lurer på hvordan de greide å døpe 3000 på pinsedag også. Det er noen som lager problemer ut av alt. Men jeg tror vi må lære å være løsningsorienterte, og ikke problemorienterte. Det er veldig viktig. Å ha rett fokus. At fokuset for oss, det er Herren. Han er den viktigste i hele profetordet. Han er den første og den siste. Han er begynnelsen og han er enden. Det er Herren selv. Jesu vitnesbyrd er profetordets ånd. Så hvis Jesus forsvinner fra endetidsforkynnelsen, da har vi kommet på avveie altså. For da blir det lett bare spekulasjoner det vi holder på med. Da vil jeg heller si som han, det var en ung forkynner som inviterte meg, han heter Hansen som meg. Han inviterte meg til Philadelphia Mysen. De har fått nytt bygg nå. Det var flott å være der og tale, og så sier han til meg at jeg sa jeg skal tale om Jesu gjenkomst, sa jeg på søndag formiddag. Så sier han, ja, da får du tale så folk ikke blir redde da, men rede, sa han. Det var godt sagt av en ung mann. Ja, det er det viktigste, at vi blir rede. Så når vi har det seminaret her i dag, så er det ikke for å stille vår nysgjerrighet egentlig, men det har et langt dypere sikte. Den som har dette håp til han renser seg selv, like som han er red. Altså vi bereder oss til å møte Jesus. Og det gjør vi ved å fornye forholdet til han. Jeg fornyes i forholdet til Jesus denne dag. Forny en stadig ånd innen i meg. Det må være hensikten med Israel-engasjementet og alt det vi holder på med, at det har et dypt åndelig sikte. Og da tror jeg det ligger en veldig fornyelse i å gå tilbake til de jødiske røtter og se at denne boken her, det er en jødisk bok. Det er Guds ord, men det er gitt gjennom et folk som heter Israel. Guds ord ble dem betrodd. Og når vi får det riktige lyset over skriften, så fornyes vi. Og det er et veldig behov for det i menighetene i Norge i dag. Å få et åndelig perspektiv på det vi holder på med. Og da blir det mer enn Jesus og jeg og Jesus. Da får vi en forkynnelse om Guds rike. Og da kommer dette med menigheten på plass, og Israel kommer på plass. Og her må vi så be for forkynnerne. Jeg vet om mange kollegaer, de vegrer seg for å tale om disse ting. Fordi de er så redde for å gjøre noe feil. For de sier at det har skjedd så mye feil. Og så tier man stille i stedet. Men vi kan da ikke kaste barnet ut med badevannet. Det blir feil. Så vi må forkynne hele Guds råd. Og også dette med det profetiske ord. Store deler av skriften har med det profetiske ord å gjøre. Så det må opp på prekestolene. Så på tirsdag, altså dagen før jeg kom hit, så var jeg sammen med David Østby. Og han, før han talte, så sto han frem og sa at han har fått en fornyelse og en vekkelse på dette området. Han lot det ligge i flere år, men nå har han og broren hans skrevet drømmen om Messias. Og nå taler han om det som aldri før. Vi kan bli fornyet hele gjengen, vet du. Ikke bare en gang om året på sommerstevnet, men dag for dag, som det står i boka. Det er det rike livet med Gud.